Da vi var yngre av Oliver Lovrensky har fortsatt en lang venteliste hos oss. Men her er noen bøker du kan lese mens du venter på den. Yahya Hassans dikt var en sensasjon da den kom i Danmark. Det er en samling av direkte, rasende og ærlige lyrikk skrevet av en moden og stilsikker 18-åring. Maria Navarra Skarangers «Alle utlendinger har lukka gardiner» har vært inspirasjon for Lovrensky til å finne hans eget litterært språk. Det handler om oppvekst i et multikulturelt miljø på Oslos østkant, sett fra ung kvinners perspektiv. Om østkanten skriver også Sara Zahid i Bjørnholm Videregående. Det er en diktsamling om ungdommer med innvandrerbakgrunn som beskriver hvordan det er å stå mellom to ulike kulturer og prøve å balansere andres forventninger med dine egne drømmer. Ønsker du flere boktips? Sjekk nettsiden vår eller spør oss i skranken.